er arkitektur, og vi har møtt den spennende arkitekten, eller skal jeg si kunstneren, i Trondheim. Utstillingen består av tre hovedelementer, og da er den egentlig ved kjernen. For dette er ikke bare en kunstutstilling, det er også en, den går inn på arkitektområdet og byarkitektområdet. Når det gjelder byen, så har jeg også nedover Munkegaten, som er Trondheims hovedgate, så har jeg plantet vete under 7 kummelokk. Og det skaper også den enda, eller forsterker forbindelsen mellom domkirken og havnen. Den, og formidler på en måte linje mellom havnen og torget og kirken, og det er på en måte havnebyen i et nøtteskal. Poenget med utstillingen er flertydig. Det ene er å bryte ned grensen mellom galleriet og verden utenfor. Og bryte ned dette at kunsten er en ting som er inne i institusjonen, og da i betydning av inne i gallerirommet. Jeg har ett poeng til med akkurat utstillingen, og det er å trekke frem, altså det er i de omgivelsene vi har i dag, så er det veldig mye sjelløshet. Altså det som er formgitt av bygninger og byplaner er ofte veldig tilfeldig. Men når man åpner opp maskiner og datamaskiner og biler og alt, så er det fantastisk flotte og vakre gjenstander som er lagt utrolig mye energi i. Prosjektet i sin helhet trekker seg også over en 4-årsperiode, en utstilling hvert 4. år. Og jeg kaller også utstillingene for temporær arkitektur. Og det gjør jeg nettopp for å poengtere dette at arkitektur og kunst, det er ikke den store forskjellen. Det er egentlig blitt separert unødig og unødig sterkt. Så alle utstillingene er både kunstverk, men det er også et kommentar til arkitektur. Jeg synes det er synd hvis kunsten, som er en sånn fantastisk kraft, kun skal forbeholdes det lille publikum og eksistere i det lille rom. Jeg har lyst til at kunsten skal komme ut og gjelde på helst alle livets områder. Altså fra bildesign til arkitektur til byplan. Alt bør ha et kunstnerisk konsept bak seg. En tanke som går utover bare den gjenstandsfunksjonen.